Velkommen til Brettspill med Takeras. Deilig, endelig, sommeren er her, den ene dagen i året. Jeg er på location i dag, det har egentlig ingenting med spillet å gjøre. Spillet i dag, det er litt sånn Magic-inspirert, tror jeg. Jeg har ikke spilt Magic siden barneskolen, og det er sikkert, vet ikke, 200 år siden eller noe. Så jeg har ikke helt peiling på om dette er riktig, men jeg har litt peiling likevel. Spillet, det er Allegiance, A Realm Divided. Hello! Det står på eska, cirka en time spilletid og 2-4 spillere. Ja, ok. Cirka en time spilletid med 2 spillere. Og hvis du har flere spillere, så øker tida eksponensielt. Selv med 4 spillere, da går det fort 2 timer og kanskje litt mer. Men, Magic. Er dette Magic? Nei, det er ikke Magic, men samtidig så er det Magic. Altså, jeg kjenner jo til Magic, det gjør jeg. Så jeg vet på en måte hva det handler litt om. Men det som er greia med Allegiance, det er at når jeg viste ham til noen spillere som jeg kjenner, så sa de, ja, dette er jo så Magic. Sa jeg. Og så begynte jeg å forklare reglene, og plutselig så begynte de å ta over regelforklaringen. Bare sånn, hæ? Og det de sa, det stemte jo, mer eller mindre. Så ja, dette ligner ganske mye på Magic. Hvis du har spilt Magic, så er det null problem å hoppe inn i dette spillet her, bare forklare sånn og sånn og sånn, og så er det i gang. Forskjellen derimot, det er jo da den deckbuildingen. Det er ingen deckbuilding her i Allegiance. Du har masse helter, veldig mange helter, og de er vilt forskjellige. Men ellers så er det bare å sette opp spillet, dele ut helterne, og så er du klar til å gå. Det er så enkelt å komme i gang. Og det er ikke mulig å kjøpe noen booster packs eller noe som jeg vet om nå, så dette er skikkelig alt i en boks, og du får veldig mye spill i en boks. Men, hvordan spiller man Allegiance? Å sette opp spillet er veldig enkelt. Du deler ut en helt til hver figur, eller til hver spiller, eller du kan drafte om du vil, altså velge å sende videre og velge å sende videre. Og så setter du sånne fine gjennomsnittlige perler på disse tallene som indikerer hvor mye inntekt du har, hvor mye helse du har, og hvor mye penger du har. Og du har også perler som viser dine spesielle egenskaper som tilhører helten din. Og disse egenskapene er veldig, veldig forskjellige, men de er også veldig kule. Uansett, du setter opp 3 bunker med kort. Du har en action deck, en unit deck og en elite unit deck. 3 decks som alle spillere deler på. Og det er så enkelt som det. Og så trekker du bare opp kort som dere vinner med. Og så står det på heltekortet ditt om det er noen spesielle ting du må ta hensyn til. Sånn, ja, du begynner med dette åpnet, eller du begynner uten kortet i hele tatt, og så, sånne ting. Og så begynner dere. Og det er veldig kjapt å sette opp. Som sagt, ikke noen deckbuilding eller noen ting, så alle nye spillere kan bare fort hoppe inn i spillet her. På din tur så kan du gjøre så mye du vil egentlig, så lenge du har råd til det. Du kan spille kort, du kan spille kort, du kan spille kort. Ja, det er et kortspill, det handler om å spille kort, men du kan også aktivere dine helteegenskaper. Og det gjør du bare ved å sette perlene og gå tilbake igjen. Og så kan du kjøpe nye egenskaper med å bruke penger. Så penger er den ene ressursen som er veldig viktig i spillet her. Men du setter ut kort på foran heltene dine, som er altså enheter som du kan angripe med og forsvare med. Og det er det det handler om. Det er et veldig spill med mye, veldig mye konfrontasjon. Så derfor finnes det også flere måter å spille på. Du kan spille 1 mot 1, 2 mot 2, som team-based. Eller at alle spiller mot å slå ut spillene til venstre for seg. Det prøvde vi en gang. Det var forferdelig grusomt. Det funket ikke i det hele tatt. Og det er en spiller som hadde veldig overlegne krefter. Veldig avhengig av hvilken helt de spilte med selvfølgelig, men det fungerte ikke. Det var ikke bra. Men teambasert, 2 mot 2, da sitter du og spiller på kryss mot hverandre, det fungerte mye bedre. Ellers er det også veldig bra 1 mot 1 spill, men du må passe på hvilke helt du har med. Enheter du setter ut på brettet, de kan du ikke bruke med en gang. Du må vente en runde før du kan bruke dem. Selvfølgelig, du kan forsvare med dem, men du kan ikke aktivere dem til å angripe med i samme runde. Og det er i mening, altså de er slitne og har nettopp fått jobben og bare gjør seg klare litt sånn. Og så er det også veldig viktig for spillet at ikke du bare kan pushe på med masse enheter og så angripe alt på en gang. Akkurat som i Magic, er det ikke det? Uansett, så disse enhetene, de kan boostes med sånne attachments, altså du kan legge på ting på dem for å gjøre dem sterkere. I tillegg så har helten din gjerne unike bunker også, ikke som du trekker fra randomly, men som du velger fra. Du kan kjøpe dine unike enheter derfra. Noe som Necromancer som kan ta opp skjeletter og sånt noe, og andre ting. Så det er veldig nyttig. Og så har du andre helter som kan transformere seg om til andre ting, sånn som druiden kan bli om til dyr, så kan han velge hvordan dyr vil være, og litt avhengig av situasjonen der og da. Og så er det kult. Så helter er veldig stilige i spillet. De er sykt variert, og derfor de kan ikke være balansert mot hverandre. Altså, hvis du har masse spillere, så tror jeg kanskje det vil balansere seg selv på en måte. Men hvis du bare har 2 spillere, så
vil nok den ene helten være sterkere enn den andre helten I visse situasjoner, litt sånn avhengig av hvilke helter du har kombinert sammen. Og det ikke så kult, men heldigvis så står det I reglene da at hvis du spiller med to spillere, så unngå å spille med disse, og hvis du spiller med sånn, prøv å spille med disse fire, for de da testet, og de fungerer. Litt kjipt å bli begrenset på den måten der, til at du må spille med det reglene sier, men du må ikke, det bare anbefalt. Men allikevel, så når du først spiller og spiller, så merker du at, ok, vi burde kanskje følge reglene, for det, dette ikke balansert I det hele tatt. Men, spillet, det gøy. Liker jeg spillet? Ja, jeg gjør det. Jeg liker at det et system som aimed eske, og du trenger ikke å utvide med noen særlig mer. Det nok med det I sånn spill som Arkham Horror The Card Game, hvor bare må ha mer og mer og mer og mer. Det ikke booster packs der, men det nytt innhold I spillet som på en måte føler må ha hele tiden for å ha videre glede av spillet. Her så alt perfekt. Det en svær boks, du får massevis av innhold I det, massevis av små terninger inne som kan bruke for å vise boost powers og shield powers og helse og sånt noe. Veldig nyttig ting å ha. Og spillet spilles veldig enkelt, men, det tar lang tid å spille spillet. Og når du først får overtaket fra en spiller, så føler du at det veldig vanskelig å komme tilbake igjen og innhente seg. Det ingen sånn catch-up-mekanisme her. Noen helter de bare udødelige, de kan bare ikke skades. Hvis ikke du gjør mer enn så mye skade, så helbreder du I stedet for, men what? Så jeg har litt sånn issues med helterne, men totalt sett så synes jeg det et kult spill. Jeg gjør det. Jeg har ikke spilt Magic på mange år, som sagt. Men dette her høres ut som det helt likt som Magic, hvor du tepper kort, eller exhauster de, og legger ut kort for enheter som kan angripe med og forsvare med. Du har ingen sånn lands da, som det heter, eller er det lands, som kan gi deg mana pool. Du får alltid en inntekt med gull, og den øker hver runde, så du får stadig ny jevn inntekt med gull du kan kjøpe på. Men jeg liker å spille, jeg gjør det. Det et kjekt spill, det masse variasjon I det, og det ja, det fint å se på også. Grafikken god, og det lett å sette opp, og lett å forklare spillerne. Og, jeg har bare litt problemer med spilletid, jeg vet at jeg må sette av gjerne 2-3 timer med 4 spillere, og jeg ikke så glad I en mot en spill, så derfor det ikke mitt favoritt tomannsspill for å gå til. Da går heller for Star Wars Rebellion, selv om det tar mye lengre tid. Men sånne spill som jeg setter mye mer pris på, som tomannsspill, Patchwork også, og Seven Wonders Duel, altså, eller heller sånne spill med tomannsspill. Det litt mer mad da. Altså, hvis du liker Magic med en mot en, så tror jeg også du liker dette her, Legions, veldig godt, en mot en. Men det litt sånn reservasjoner mot balansen da, mellom heltene. Det liksom der det sitter på meg. Og spilletid. Men det et kult spill, jeg liker det veldig godt. Så det en anbefaling, absolutt, fra meg. Ok, det var altså Allegiance A Realm Divided. Takk for at du så på denne episoden av Brettspillene Takras. Og husk som vanlig, stikk innom min Patreon-konto. Patreon.com/Takras for å se hvordan du kan støtte meg. Og du kan stemme frem hvilket spill jeg skal anmelde I fremtiden. Det det kuleste av alt. Greit, ha en riktig god dag, og ses.